Fra James Bonds fete biler til Edward Snowdens svette fingre. Spionasje har endret seg dramatisk. Men hva spionasje i 2018, og det en trussel mot demokratiet? Mitt navn Solvang, Fredrik Solvang. Velkommen til Enkelt Forklart. Det viktigere enn noensinne å forstå hvordan spionasje fungerer. Og for å sette oss inn i hvordan spionasje har endret seg, la oss ta en titt på tallene. Fredrik? Vi har ikke tallene. Hæ? Vi har ikke tallene? Ja, altså, vi har bare brukt veldig mye penger, så vi har ikke det helt i budsjettet. Fordi den nye logoen, nye vignetten, det der research-teamet ditt, og altså bare dressen din alene kostet mer enn hele forrige sesong. Så ja, vi har ikke noen tall, men kanskje ikke så mye annet heller, men det var veldig stilig, altså. Jeg likte det du sa med svette fingre og sånn. Bare fortsett. Men jeg får betalt, sant? Bare fortsett, du. Vi tar det etterpå. Det ingen som gjør dette uten penger. De klær seg ofte pent, snakker om ting som har skjedd i verden, og ser rett inn i kamera. Nyhetsankere 2018 trenger med de egentlig. Velkommen til Enkelt Forklart. Først må jeg bare takke for alle kommentarene jeg har fått om at folk vil ha Enkelt Forklart tilbake igjen. Fan. Hva var ukens skal vi se. Tematikk. Spionasje 2018. Maktpolitikk i kulissene. Ikke det sånn James Bond, det? Så enkelt det. Bene,